Hallo! Se deg da, Lars! Hei, Morten! Se på havet! Tror du jeg merker at vi har en DAS? Woho! Yeah! Er vi på tanktoppene? Her har vi bare ut. Dette er sement. Og det er bare ut. Det er bare ut. Det er bare ut. Da lager vi møttene der igjen meg. Det er litt fett! Woho! Der er sementuniten! Her sementerer vi! Her er det egentlig sementer som holder på. Det er kjekt å vise. Det er en stor pumpemotorting! Hoho! Gidigen! Nå er vi nederst i bulktankrommet. Barit! Barit! Svære tanker! Yeah! Det her! Det er BOP-en! Det er pluggen på toppen av hullet som skal hindre at det blåser ut og lager en kjempemiljøkatastrofe. Så er brønnen som går ned gjennom der. Ja, det er spennende greier! Sånn ser det ut der.
Der! Det er brønnene vi jobber på nå! Da er alle de grunnene bare ut der. Det er forskjellige brønner! Kjempebrønnene! Det er brønn! Det er mange brønner her på Gullfart! Det er litt kutt! Woho! Her er tunnelheden! Jeg får se litt her! Det er litt på begge sider! Vi har brønner her! Brønn her! Her er brønn der! Her er brønn der! Det er mange brønner! Akkurat nå så er vi, som dere kan se, på den brønnen her! Nå er vi på Gullfart! Så har vi sånn kul gammeldags heis som går opp. Pass på ikke henge fast her. Jævlig fett med heis, vet du. Det er en smare med nå, slipp på drenskiet. Genialt system. Bare kjøre opp. Og gå ned til toppen. Fint fort. Så vil du gjøre en god fart. Nå er vi på toppen av modellen vår. D11. Her lager vi konteinere, har en del ting. Vi kan se ned på vårt eget landingsområde her sånn. Har vi noe som heter en metanolpakke bak der, den er fylt med metanol. Så har vi en kran der, og så har vi den gedigende flammebommen. Også kjent på film, som filmer som Independence Day. Maybe, nå er det en tur. Yeah!